Hvis man skal ut i verden med forskerhatten på, så må man vite noe om spillereglene som gjelder i forskningsverdenen. Denne forelesningen skal ta for seg det som handler om etisk godkjenning av forskningsprosjekter, og da kan man ikke unngå at forkortelsen REC dukker opp. REC står for Regional etisk komité, og jeg skal si noe om hva REC er, hva REC gjør, og hvorfor det er relevant for deg som blivende forsker. Når jeg er ute i forskningsmiljøene og snakker om REC, så får jeg av og til følelsen av at folk forventer noe sånn som dette på vei mot en REC-godkjenning. Men det må jeg i hvert fall få avkreftet med en gang. For hva er det som faktisk er tilfellet? Hva er REC? Vel, REC er et faglig uavhengig forvaltningsorgan som består av 9 personer som representerer ulike fagbakgrunner, ulike institusjoner og ulike interesser inn i forskningsverdenen. Og tanken bak en sånn bred sammensetning er at komiteen skal være i stand til å speile bredden i samfunnet og de ulike normer og verdier som er allment akseptert i samfunnet. Og den brede sammensetningen skal også, forhåpentligvis i hvert fall, skape både tillit og legitimitet for komiteens rolle som samfunnets vaktbikkjer. I tillegg til selve komiteen så er det også et sekretariat der sånne som meg jobber. Og vi er bindeleddet mellom deg som søker og komiteen som beslutningsorgan. Så kontakten med REC går via oss i sekretariatet. Men for å utdype, formålet med å i det hele tatt ha etiske komiteer er kort og greit å beskytte forskningsdeltakerne. Altså de personene som blir rekruttert til å forskes på. Og det er det som er REC's hovedoppgave, og det som også er hensikten med lovverket som regulerer feltet. Og hvordan beskytter vi så disse forskningsdeltakerne? Jo, ved at forsker må forelegge sine prosjekter for REC til en forhåndsvurdering før prosjektene igangsettes. Og det gir jo REC en anledning til å påvirke hvordan prosjektene er utformet, og noen ganger komme med innspill til forbedringer, og andre ganger komme med krav. Og igjen, målet er at prosjektet skal ligge godt over den minimumstandarden som vi kaller forsvarlig forskning. Og det at et prosjekt er forsvarlig, det er en samlet vurdering av mange ulike aspekter ved et prosjekt. Her har jeg prøvd å trekke fram de mest vesentlige momentene som REC vurderer i et forskningsprosjekt. Jeg skal ikke gå inn i detaljene, for det dekkes av andre forelesninger, men jeg kan nevne kort at risikonyttevurderingen er helt sentral. Og med risiko så mener jeg både fysisk risiko, psykisk risiko, ulemper, heft, altså både farlige og kjipe ting forbundet med deltakelse, i tillegg til personvernutfordringer. Og risiko og nytte må vurderes for både den enkelte forskningsdeltaker, men også grupper i befolkningen forskningen angår, og samfunnet som sådan. Og bare for å si det helt eksplisitt, den potensielle nytten må være større enn risiko for at prosjektet skal kunne kalles forsvarlig. Organisering handler mest om ansvarsfordeling og det å sikre at forskningsprosessen er forankret i institusjonen prosjektet utgår fra. Men REC vil også vurdere om prosjektet er gjennomførbart og at det er tilstrekkelig relevant kompetanse i prosjektgruppa. Når det gjelder forskningskvalitet, så er REC av den oppfatning at dårlig kvalitet er dårlig etikk, så komiteen påser at kvaliteten er over et minimum. Beredskap, det kan være nødvendig i enkelte prosjekter. Når man inviterer folk inn i et forskningsprosjekt og utsetter dem for en risiko, så har man en viss plikt til å følge dem opp i etterkant ved behov. Beredskap kan for eksempel være at man gir deltakeren et telefonnummer vedkommende kan ringe ved behov for å snakke om vanskelige tanker, for eksempel litt å ha svart på et spørreskjema.
Eller det kan være et telefonnummer til en lege som man kan ringe dersom smerten etter leggbiopsien ikke gikk over etter 3 dager, sånn som man hadde fått beskjed om på forhånd. De 3 siste her henger tett sammen og handler alle om samtykkeprosessen. Samtykke, det er den soleklare hovedregelen i forskning, og det skal blant annet være informert. Det betyr at de som forespørres om å være med i et forskningsprosjekt, må få forståelig informasjon og nok informasjon til å ta et informert valg. Samtykke skal også være frivillig, og rekrutteringsprosedyret handler om at man i et prosjekt legger til rette for at den som spørres om deltakelse ikke skal føle seg presset til å delta, altså at det oppleves som reelt frivillig. For eksempel så kan det være lurt å unngå situasjoner der det er et svært ujevnt maktforhold mellom den som spør og den som blir spurt. Som for eksempel i en lærer-elev-relasjon eller kirurg-pasient-relasjon. Rammeverket for komiteens beslutninger er nasjonalt og internasjonalt lovverk. Men helseforskningsloven, som er spesiallov for helsefaglig forskning, er den mest relevante i denne sammenhengen. Ok, da vet dere litt om hvilke regler som gjelder for helsefaglig forskning. Men er det sånn at alle prosjekter som handler om helse og sykdom må søkes om til REC? Nei, det er jo ikke sånn. De prosjektene som må ha forhåndsvurdering av REC, er i helseforskningsloven definert som medisinsk og helsefaglig forskning på mennesker, humant biologisk materiale og helseopplysninger. Og her ligger det som et premiss at forskningen utføres med vitenskapelig metodikk. Så som dere ser, så må det altså være både et helsefaglig formål med prosjektet, altså ny kunnskap om helse eller sykdom, og det må involvere mennesker, biologisk materiale eller helseopplysninger. Og her må jeg få komme med en viktig presisering. Jeg har allerede sagt at REC er til for å beskytte forskningsdeltakere. Og da må samme krav til forskningen gjelde enten prosjektet utføres av en student eller en professor, eller om prosjektet involverer 10 eller 1000 deltakere. Så altså studentoppgaver og pilotstudier er også omfattet av søknadsplikten til REC. Jeg håper dere har med meg på den logikken her. Med dette bildet så prøver jeg å utdype hva som er innenfor og hva som er utenfor søknadsplikten til REC. Prosjekter man helt klart må søke om er for eksempel klinisk forskning, legemiddelutprøvinger, epidemiologiske studier, forskning på mental helse, altså forskning på helse og sykdom. Men hva er det man ikke trenger å søke REC om? Og det er av erfaring noe folk pleier å være litt opptatt av. Hvis man for eksempel skal opprette et helseregister uten at det tilknytter et konkret forskningsprosjekt, så søker man datatilsyn og ikke REC. Rene kvalitetssikringsprosjekter, det vil si prosjekter hvor formålet er å sjekke om den behandlingen som gis er i tråd med ønsket standard, skal heller ikke søkes om. Og annen type forskning enn helsefaglig er utenfor. Det kan for eksempel være å teste brukervennligheten av en app for rapportering av helsevariabler, eller for eksempel forskning på logistikk i helsetjenesten. Med andre ord, forskning hvor du ikke primært måler effekt på folks helse. Anonyme data, altså data som det er umulig å knytte til en enkelt person. Det regnes ikke som helseopplysninger og kan fritt benyttes til forskning uten REC-godkjenning. Men ops, vær oppmerksom på at selve anonymiseringsprosessen krever samtykke eller lovhjemmel fra REC.
Litteraturstudier kan man trygt gå i gang med uten å søke, og det gjelder også dersom man kun skal benytte avidentifiserte data fra en eller flere av de sentrale helseregisterne, som for eksempel Kreftregisteret eller Norsk pasientregister. Jeg kan også kort nevne at dersom REC oppfatter at formålet med en studie er i en gråsone, altså ikke klart innenfor eller utenfor, så vil vi sjekke om prosjektet innebærer bruk av svært sensitive opplysninger, om det inkluderer sårbare grupper, eller at det forbundes stor risiko med deltakelse. Og dersom det er ja på de spørsmålene, så vil det trekke i retning av at prosjektet bør vurderes av REC. Dersom du fremdeles er usikker på om du må søke REC eller ei, så kan du bruke dette skjemaet her. Framleggingsvurderingsskjema. Det er kort og enkelt å fylle ut og vurderes fortløpende uavhengig av søknadsfristene. Og her svarer REC ja eller nei på om du må søke. Hvis man så finner ut at forskningsprosjektet må forhåndsvurderes av REC, så kan det være nyttig å ha en idé om hvor lang tid ting tar. REC har 9 søknadsfrister i året, og det tar vanligvis 7-8 uker fra en søknadsfrist til man mottar vedtaksbrevet fra REC. Og kanskje litt lenger dersom perioden strekker seg over en ferie. Så moralen er vel planlegg. Og sånn ser hjemmesiden vår ut. Her kan du klikke deg rundt, men hvis man skal sende inn skjema, så må man være innlogget. Og første gang man logger seg inn, så oppretter man en bruker her. Da får man et passord som er umulig å huske, så det er bare til å skrive det ned med en gang. Men når du er logget inn, så kan du gå inn på fanen her, frister og skjemaer. Og hvis du da går videre på underfanen her, skjema for forskningsprosjekt, så kommer du til skjemabanken vår. Og her finner du blant annet den som vi snakket om i sted. Og her finner du også skjema for ny søknad, nytt prosjekt. Det kan også være greit å vite om her at det ligger maler for både informasjonsskriv og samtykkeerklæringer, hvis man trenger det. Det er altså en overkommelig prosess å sende inn skjema til oss. Men spørsmål kan dukke opp likevel, så dersom du lurer på noe som har med REC å gjøre, søknadsprosessen eller bare generelt om forskningsetikk, så er vi 5 personer i sekretariatet som kan hjelpe deg. Vi er serviceinnstilte folk som stort sett tar telefonen når den ringer, så ikke nøl med å ta kontakt. Så da runder jeg bare av med å ønske lykke til på ferden.